Kammepakker en innovativ løsning for oppbevaring av mat. Sammenlignet med konvensjonelle oppbevaringsmetoder kan de holde maten fersk opp til 5 ganger lenger. Ikke bare det, men de gir også beskyttelse mot frysende brannskader slik at maten holder en optimal smak. I tillegg lar de deg marinere kjøtt og fisk på sekunder, slik at du sparer tid og krefter på kjøkkenet. Opplev fordelene med kammepakker for deg selv og ta det første skrittet mot friskere, mer smakfulle måltider. Ta kontakt med oss i dag for en hyggelig snakk. Vi kan også gi deg tips til hvordan du bruker våre produkter effektivt.